Det jeg liker med barn er at de er veldig åpne og ærlige. Og har veldig mye av den samme nysgjerrigheten som jeg har. Og at de fortsatt klarer å overraske meg med sin kreativitet og ideer. Som har perspektiv på ting som jeg aldri har tenkt på. Jeg føler at voksne kan jo lære å fortsette å ha den åpenheten og nysgjerrigheten om ting rundt seg. Om hvorfor ting er som det er. Ikke bare alltid godta at det er sånn. Men se ting fra andre sider. Jeg kommer fra en familie med ingeniører. Så når jeg sa at jeg skulle prøve meg som lærer, så var det litt blandet mottagelse. Noen syntes at det var litt kjedelig. At, skal du bli det? Du kan jo så mye mer. Og da tror jeg ble litt sta, egentlig. At jeg tenkte at men det å være lærer er egentlig noe av det viktigste man kan være i samfunnet. Og da burde jo de beste menneskene bli det.